Kanskje vi går ned dyna på meg her. Kan vi kose litt? Gris. Hva da? Jeg tenkte ikke noe sånn. Jeg tenkte ikke noe sånn. Tenkte bare sånn, så... Nei, det er ikke alltid skal være godt. Nesten alt skal være godt. Mm-mm. Å, satan i helvete! Nei, nei, nei! Ok, hva faen? Nei, det går ikke. Ikke gå. Ikke lemne meg. Ikke lemne meg. Ikke. Han er en jævel. Han kan jo faen drepe oss. Nei, er han her? Ja. Å, det er et brev. Nei, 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 legg av. Kan jeg... Nei, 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 nei. Takk. Fy faen. Du går ikke herifra! 10 små gjester på Ondskapens hotell. Ikke gitt å køtt! 10 små gjester på Ondskapens hotell. Men det er 11 som skal på seremonien i kveld. Kanskje er en fiende eller noens venn. Spøkelse er tilbake og sjekker nå inn igjen.